omhandler tegning og ingeniering, og så har de en 3-4% når de selger hele skip. Så det er den design-siden som det største inntekter på. 30% av de samlede børsverdiene mener de er merkevare. De har diskutert om det er mer enn 30 eller mindre enn 30, men cirka det. Vi har sagt en representasjon. Før hadde vi alt var fysisk. Penger var mynter og sedler. Billetter var på papir. Bøker, tidsskrift, kart og så videre på papir. Musikk og film på plater. Men nå kan vi velge andre representasjonsformer. For digitalisering har mange fordeler. Vi får hurtig og nesten gratis overføring. Poenget er at når vi overfører musikken, eller bildet, eller hva det måtte være, filmen, til binære tall, så har vi allerede et system for å overføre binære data. Sant? Vi har internett, vi har elektroniske nett som kan overføre den typen data. Så når vi konverterer musikk fra plateform til digital form, så kan vi sende over nettet og utnytte den infrastrukturen vi allerede har for å sende digital form. Og som vi har sett på, uansett hva vi snakker om, tall, bokstaver, bilder, film, musikk, så kan alt dette digitaliseres. Så gevinsten er dramatisk, og nå kan vi bruke den infrastrukturen vi allerede har. Vi får stor og nesten gratis lagringskapasitet, fordi vi har store disker som lagrer mye data. Vi kan bruke data som grunnlag for beregningene. Blant annet når vi overfører musikk, så kan vi ha data på for å filtrere og øke kvaliteten. Og så kan vi utnytte infrastrukturen bedre. I stedet for å sende en vanlig sånn radio, gammeldags radiosending, så delte man inn frekvensbåndet og sa, ok, her har vi NRK 1, her har vi NRK 2, og så videre. Og da har man problemer man har bare et visst frekvensbånd å sende på. Med digital radio så sender man hele skiten innenfor et lite begrenset område, men så koder man signalet sånn at her pøser P1 og P2 inn sine program, og så filtreres det ut her til de forskjellige radioene. Så egentlig, da du før stilte inn radioen på en frekvens, så nå setter du opp et filter. Jeg er interessert i bare P1-lyd, jeg er interessert i bare P2. Så her får du filter på din digital radio. Da kan du få nærmest ubegrenset radiokanaler. De utnytter altså det at vi har god kapasitet, vi utnytter ikke hele båndet. Jeg sier at det er farlig å være opphengt i gårsdagens representasjonsformer. Det ser vi masse eksempler på, at man lager nye datasystem, men tar med strukturen fra gamle dager. IT gir helt nye muligheter til å tenke nytt. Men det man ofte ser, at man bruker IT for å effektivisere de gamle papirbaserte systemene. Og det gir sjelden gode resultater. Det reiseregningssystemet man bruker på høyskole, som vi skal komme tilbake til, det er et typisk sånn system. De har tatt papirskjemaer og flyttet til en datamaskin, men de har oppnådd veldig lite. Problemet med det gamle skjemaet var at det var mange poster, registrere, hotell, taxi, fly og så videre. Problemet med det nye systemet er at du må registrere de samme postene, og det er det som tar tid. Så sparer du kanskje litt på at de summerer ting automatisk, og så taper du litt på at du må holde orden på passord, login og alt det der. Typisk eksempel, et nytt datasystem basert på gammel struktur. Dette er et typisk problem. Bilsakkyndige er blitt veldig flinke til å bruke IT, selvfølgelig fordi de har et veldig enkelt system. De har biler registrert med nummer, de har en eier, det er en biltype, og så videre. Men så har vi det med årsavgift. Det er slik at hvis du leverer inn skiltene på den gamle bilen din i desember, så slipper du betale årsavgift for neste år. Leverer du inn i løpet av juni, så slipper du betale årsavgift for høsten. Du får tilbake det du betalte i årsavgift. Men det betyr altså at veldig mange drar opp på bilsakkyndige for å levere inn skiltene i desember og juni. Og så spør jeg, hvorfor har de noen frist?
det her er basert på gamle dager. Jo, i gamle dager var det nødvendig med en frist, for da hadde de ferdige trykte giroblanketter. Enten fikk du en giroblankett for hele året, eller så fikk du en for halve året. Men i dag så burde du få lov å levere skiltene akkurat når du ville. Og leverer du i dag, 8. september, vel, da får du refundert årsavgiftene fra 9. september til 31.12. Gjerne greit at du forhåndsbetaler for et helt år, men altså du får tilbake det du betaler for mye, minus et gebyr. For det er klart at ellers kan folk risikere folk å hente skiltene hver gang de skal ut og kjøre bil, og så leverer de tilbake når de er ferdig med bilturen. Så du kan si, ok, vi legger på 200 kroner hver gang du gjør en sånn transaksjon, det får du fratrekk, transaksjonsgebyr. Men i prinsippet så hadde ikke du trengt å ha frister. Frister er fra gamle dager. I dag så kunne du sagt, du leverer inn akkurat når du vil betale for den perioden bilen din er ute og kjører på veien. Så dette er bare tull. Dette hadde ikke de klart å endre. De hengt seg opp i gamle dager og fortsetter med det. På stort sett så er den verden vi har i dag bygd opp på kommunikasjon der alt gikk via telefon og på papir. For nye muligheter, tenke nytt. De som klarer det får store fordeler. Et godt eksempel er for eksempel musikk. Hvordan betalte du for musikk i gamle dager? Jo, per plate. Det var et greit system når musikken kom på plater, CD, vinylplater, hva det måtte være. Det kostet noe å lage en plate, det kostet noe å selge en plate, de måtte lage cover på platen, altså betalte du per plate. Men når du streamer musikken, så er den betaling per plate eller per melodi, det er en gammeldags ordning. Og selv om iTunes har en moderne streamingløsning, så det å betale per melodi, det er en idiotisk tankegang. Det henger igjen fra gamle dager. Den eneste fornuftige betalingsformen i dag, det er abonnement. Last ned så mye du vil, for det koster ingenting at du spiller 10.000 melodier i året. Derfor skal du heller ikke betale for det. Du betaler et abonnement, og så får du fritt frem. Det er en god måte å gjøre det på. Og den er en moderne måte som tar hensyn til at det ikke koster noe per enhet lenger. Dette er en viktig figur. Den er ikke min. Tatt fra en bok helt tilbake fra 1988, men den sier vi skal lage en bedrift, så har vi en strategisk plan hva vi skal tjene penger på. Ok, da sier vi skal lage flyselskap, vi skal tjene penger på å selge billetter. Så må vi bygge opp en organisasjon for å oppfylle de planene. Ok, hvis vår idé var flyselskap, så må vi leie en fly eller kjøpe fly, og så må vi hyre piloter og flyvertinner. Og så må vi bygge opp et billettbestillingssystem og et logistikksystem, og så videre. Noe av det her er fysisk, fly og flyvertinner. Noe av det her er IT. Billettbestillingssystem, logistikksystem, og så videre. Når vi har gjort det her, så har vi gjort det som alle andre gjør. Vi har absolutt ingen oppnått noen konkurransefordel. Vi har fulgt standardløp. Vi har et IT-system som dekker den forretningsorganisasjonen. Men, så er det denne tilbakeløyfen her. IT gir nye muligheter. De kan ha en stor impact på sånn som vi driver virksomheten. Og igjen tilbake til fly. Midt på 90-tallet så var det noen som innså at, hør her, den modell vi har i dag, der kundene kjøper billett av flyselskap eller reisebyrå, den kan vi shortcutte ved at kundene kjøper billett selv på nett. Da sparer vi kostnader, ca. 30% i forbindelse med salg. De kostnadene kan vi bruke til å selge flere billetter. Og de som innså det her først, det var de nye selskapene, sånn som Ryanair og Norwegian. De var veldig flinke på IT og se de nye mulighetene. SAS og de andre kom etter, men de hadde tungvint og rabattordninger som ikke var særlig egnet på nett. Så da måtte du omstrukturere systemet ditt i stedet for å selge dyre tur-retur-billetter, veldig dyre enkeltbilletter og litt billigere tur-retur, så måtte du nå selge billigere enkeltbilletter. For det å ha tur-retur-billetter som eneste mulighet på nettet tungvint, da henger to billetter sammen og får du masse problem. Så ideen er, se de nye mulighetene som ligger med IT. Og fly er et veldig godt eksempel her. Så den er den vi er ute etter. Her er et
veldig godt eksempel. Ford hadde en svær organisasjon, 4700 personer som drev med innkjøp. Sånn så systemet ut før de automatiserte det. Innkjøp ble sendt en innkjøpsordre til leverandøren. Purchase order her. Leverandøren sendte varene til fabrikken, mottaksavdelingen. Her kom varer, fysiske varer. Mottaksavdelingen noterte på hva de hadde fått og sendte et mottaksdokument til regnskapsavdelingen. De fikk også en kopi av ordren, og så kunne de kontrollere, fikk vi det vi bestilte, fikk vi bare det vi bestilte, og så videre. Og ut fra det så kontrollerer de da fakturaen som leverandøren sender, og sender penger tilbake til leverandøren her. Men før gikk det her på papir, og så lager Ford et mye mer moderne system, der alt går elektronisk. Ordren går akkurat som før hit, men den går elektronisk. Varene går hit fysisk. Mottaket, i stedet for å sende sitt dokument til regnskap, legger alt inn i en database. De legger ting inn i en database. De som skal sjekke betaling, de henter ting frem fra databasen og betaler. Ok, et mer strømlinjeformet system. Med det her så klarte Ford å redusere antall ansatte fra ca. 5000 til 700. Men hvor mange hadde Toyota i sin innkjøpsavdeling? Det var jo interessant, det ville Ford finne ut. Jo, de hadde 7 personer i sin innkjøpsavdeling. Hva hadde Toyota gjort som Ford ikke hadde gjort? Det er det store spørsmålet. Ford hadde jo tatt i bruk moderne IT, elektronisk kommunikasjon, alle dokumentene ble sendt elektronisk. Hvordan klarte Toyota det med så mye færre folk? Jo, Toyota hadde tenkt nytt. De har sin bilfabrikk, og så ligger leverandørene rundt. Og så ga de leverandørene tilgang til Toyota sine egne datasystemer. Så hvis du var dekkleverandør, da hadde du en avtale med Toyota om å levere dekk, og du ser i morgen skal de produsere 100 biler. Vel, hvor mange dekk skal du levere? Jo, da leverer du 400 dekk til de 100 bilene. Trenger leverandøren en ordre? Nei. En ordre i dette systemet her er helt bortkastet, for leverandøren ser jo selv hva bilfabrikken trenger. Trenger du mottakskontroll? Nei. For i og med at de 100 biler kjører ut fra fabrikken, så må alle ha fått dekk. Trenger du faktura? Nei. For Toyota kan betale leverandøren for de 400 dekken, for de vet jo at de har fått 400 dekk. Så her, i stedet for å effektivisere dataflyten med ordre, tilbud, mottaksmelding og faktura, så har de eliminert behovet for alt det her. Det er effektivisering. Så det de 7 personene i innkjøpsavdelingen gjør, de inngår avtaler på forhold med de forskjellige leverandørene. Nå må det sies at det her funker fordi at leverandørene ligger i nærheten av Toyota-fabrikken. Så de trenger ikke, de kan følge med, og de kan sende hele tiden. Men ideen her, i stedet for at Toyota skal finne ut hvor mange dekk de trenger, så gir de leverandøren tilgang, så hun finner ut hvor mange dekk som trengs hver dag. Ja, på en måte har de, altså, men de slipper å sende bestilling, og de slipper å sende fakturer, og de slipper å ha kontroll. Du gir leverandøren tilgang inn i dine system. Så slipper du alt papiret. Så det er litt som en reiseregning, jeg sier i dag. Å lage et reiseregningssystem der du må taste inn taxien, hotell og flyreisen, der er det omtrent der du var med papirskjema. For det tok tid med papirskjema, det var å skrive inn alle de postene. Så når staten har lagt reiseregningssystem, så er det akkurat det Ford gjorde. De har modernisert et gammeldags system. Men skal du lage et smart reiseregningssystem i dag, så sier du, hør nå her. Når jeg har vært ute og reist, så ligger jo alle disse utgiftene mine, de ligger jo derfor jeg har brukt visakortet mitt hele turen. Så parkering på flyplassen, flyreisen, taxien, hotelloppholdet, flybussen, maten jeg har spist, alt ligger der på kreditkort.
Så når jeg kommer hjem, så kunne reiseregningen ligge der. One-click reiseregning, det er det jeg ville hatt. Det ville vært å tenke nytt. Å lage et svært datasystem til 70 millioner kroner, som da tar ideene fra papirskjema og flytter de over i en dataverden, det er det ingen besparelse på. Så poenget her, man må gjøre så Toyota, tenke helt nytt. Eller som flyselskapene gjorde, når de lå kundene få lov å bestille billetter. Det gir dramatiske besparelser. Alt annet er bare tøv. Bilder. Tidligere hadde vi analoge kameraer. Da var framkalling og kopiering av bilder en viktig oppgave for mange fotobutikker. Og så ble det samlet i fotoalbum, eller en pappkasse for de som ikke gadd å sette det inn i album. Og det var gammeldagse bilder. Det hadde en fordel. Det var utstyrsfritt etter du har kopiert bildet på papir. Så jeg kunne bla i en skuff og finne bilder som min oldefar hadde tatt på Finns jernbanestasjon i 1900. Jeg trengte ikke, hva slags format var de hadde i 1900, sant? Var det beta, var det JPG, hadde de det? Problemfritt, for det var på papir. Så det var på en måte tidløs format. Men det er klart, det hadde store kostnader, og som selvfølgelig da, når digitalkameraene blir gode nok, så sluttet vi med det her. Så vi endrer representasjonen fra analog til digital på høy kvalitet, mye automatikk. Det er en del fotografer som fortsatt bruker analoge film og analoge kameraer. Det har sine fortrinn, det er bedre oppløsning både lys og farge enn digitalt. Men for alle vanlige folk og alle vanlige formål så er det her mer enn godt nok. Du kan også etterbehandle bilder i redigeringsprogram sånn som Photoshop, og det er en stor fordel. Så kan vi lage ubegrenset med bilder. Vi kan ta ubegrenset bilder. Men hvordan skal vi vise bildene? En mulighet er å tenke fotoalbum. Og jeg tenkte lenge at ja, en fotoalbum som henger en, i stedet for å henge bildet på veggen på papir, så henger du en ramme, en LCD-skjerm på veggen som kan vise bilder. Men det er selvfølgelig ikke det som er blitt resultatet i dag. Det finnes disse fotoviserne, så du kan henge på veggen med trådløs kommunikasjon, men det er ikke den måten vi viser bilder på. Hvordan viser vi bilder på i dag? Jo, på det som egentlig vi ikke tenkte på for 10 år siden. På Facebook og Snapchat og YouTube og Instagram. Det er der vi viser bildene i dag. Så her, de som tenkte digital fotogramme på veggen, jeg må si at jeg trodde det var fremtiden. Jeg har til og med en sånn som jeg aldri bruker. Tenkte det var jo fremtid, men det var fortsatt papirtankegangen. Et eller annet du henger på veggen tankegang. Mens den måten vi viser bilder på i dag, det er på Facebook. Det er i kommunikasjon med andre. Jo da, du kan også lage album. Google har et system for å lage fine album der du kan integrere bilder, kart, kalender og så videre. Du kan sende et album til Apple som trykker det ut i bokform. Det er ikke dumt, så det er fortsatt papirmuligheten er der fortsatt. Så bilder legges ut på Facebook og Instagram. Kan deles med andre. Vi kan ha bildearkivet på oss, på nettbrett eller på mobilen. Bilderammer på veggen finnes, men har ikke slått an. Målet her, for å forstå fremtiden, så må vi løsrive oss fra gammel papirtankegang. Så vi forstod at bilder ikke lenger ville blitt printet på papir og hengt på veggen, men vi trodde jo kanskje at å ha en digital bilderamme på veggen, der du stadig kan skifte ut bilder, si hvert 10. minutt eller noe sånt, at det var løsningen. Men det er det ingen som vil ha. Det folk vil ha, det er muligheten til å dele bilder på Facebook. Så det er ofte ikke lett å se hva som kommer og hva som blir fremtiden. Det er lett å bli bundet opp i dagens systemer og de begrensninger som finnes i dag. Det er store gevinster med å tenke nytt. Og så store gevinster med å frigjøre seg fra de fysiske representasjonsformene. Fra plater og papir og så videre. Skal se litt på penger. I dag så har vi både fysiske og elektroniske penger. Og hva om alt blir elektronisk? Hva tror dere? Altså, jeg har jobbet litt med det. Jeg har skrevet noen rapporter for Fellesforbundet og for NHO Reiseliv og andre ting.
Og det man ser er at det går veldig fort. Jeg har tegnet en figur. Pengebruken i Norge begynner det å gå sånn, og jeg tror vi er omtrent her nå, eller et sted her, på et knekkpunkt. Det her er kontanter. Jeg betaler nå alt på kort. Jeg har en lommebok uten penger, med masse kort i. Jeg skulle betale 10 kroner på Rema i går, og da måtte jeg bruke kortet mitt. Jeg bruker alltid kortet. Så hvorfor skal jeg bruke cash? Det går fortere med kort, og til og med så får jeg litt rabatt på kortet. Har du kreditkort med sånn cashback, så får du 1% på alt du kjøper. Så jeg sier at jeg har rabatt på Polen, hver 100 vinflasker er gratis. Det skulle tilsvare omtrent 1%, men ikke mange som har rabatt på Polen. Men hvis du betaler med kreditkort og har cashback på 1%, så har du det. Når man diskuterer med Norges Bank og andre, så sier de jo, men det er viktig å ha kontanter for eksempel for små barn og gamle folk som ikke behersker kort. Vel, så viser det seg at bankene har begynt å gi bankkort helt ned til 10-åringer og enda yngre, og erfaringen er veldig gode. De mindre tull med kort med unger enn med voksne. De tar bedre vare på kortene sine. Det er selvfølgelig begrensning, og det er begrensning på hvor mye de tar ut, og det er sånne debitkort som går i forhold til konto. Eldre som ikke behersker og ikke husker koden på kortet sitt, vel, de får ikke penger i Molde i dag i hvert fall, for her finnes det ingen bank som har kasse lenger. Det har skjedd på de siste 2-3 årene at hvis du går inn i bank og skal ha penger, så peker de på minibanken, du må ta ut penger der. Men det er jo ingen grunn til å ta ut penger. En sånn Dagsrevyen hadde reportasje med en gamling som tok ut 5000 kroner i kontanter, og så ble han selvfølgelig da det er en skurk som så det her, og så tok pengene hans. Og han sa at du må passe på når du tar ut kontanter. Men svaret er jo selvfølgelig, du skal ikke passe på når du tar ut kontanter. Du skal aldri ta ut kontanter. For det er veldig mange gjør, de tar ut kontanter i minibanken, så bruker de det på Rema. Hvorfor heller ikke bruke kortet på Rema? Husker du koden i banken, så husker du i hvert fall koden når du kommer på Rema. Og hvis du bruker den hver dag, så husker du den bare enda bedre. Min mor var jo akkurat sånn. Hun gikk via minibanken, tok ut flere tusen kroner, gikk bort til butikken og betalte med de pengene. Så jeg tror at vi er på et knekkpunkt nå. Altså, vi er nok kanskje kommet enda lenger enn jeg tenkte her. Vi er kanskje allerede her nede. Det tar ikke lang tid før det blir så lite kontanter at man slutter å bruke dem. I Norge så er det sånn at en bedrift må ta imot kontanter. Det er samme i Danmark. Men i Sverige så får de lov å velge. Så de kan fremst si, i vår butikk må de betale med kort. Jeg får tjene i Strag i Oslo hvor det er innført noen kontanter. Ja. Og det, de viser at en kjede i Danmark som også har sagt nei til kontanter. De fant ut at det kostet de 500 000 år å håndtere kontantene i tillevende risiko på betjeningen. Og det er nesten ingen som kunne spørre kontanter, så de sa nei. Og det er egentlig ulovlig. Da er det ulovlig i Norge også, men det kommer inn etter hvert. Og det blir tungvint for myndighetene som opprettholder det her. Det er jo risiko også, selvfølgelig, av penger i kassen. Når jeg jobbet med NHO Reiseliv, så spurte vi folk som jobbet på hotell og restauranter om de ville foretrekke at kunden brukte cash eller kort, og et overveldende flertall sa kort. Og spurte vi, nå får du mest tips når de kun bruker kontanter eller kort, og de får mest tips på kontanter. Men likevel så ville de at kunden skulle bruke kort. Og svaret er, kontanter mistenkelige folk. Hva hvis du har mindre penger i kassen enn det du egentlig burde ha? Hva hvis du har mer penger i kassen enn det du burde ha? Det er et like stort problem, egentlig. Jeg snakket med de borte på Fjordstuene her, sant? Rett før fotballkamp, så er det masse folk som kjøper pils, så det er fullt kaos. Og da kan de finne 30 000 for mye i kassen etter en kveld. Du skulle tro at da var de glade, men lurer på, skulle det vært 50 000 for mye, sant? Du har jo ikke peiling når du ikke har kontroll. Så kontantbruk er nifst. Og folk føler seg mistenkeliggjort. I tillegg er det selvfølgelig en viss fare for kriminalitet, at du blir ranet når du har kontanter. Så kortbruk er tryggere. Så har vi noen sier at kontanter er en viktig backup, det sier Norges Bank. Det ser jo noe forbannet tøv. Det er omtrent som å si at nei, det har vært en del flyulykker det siste, så vi bør fallskjermen under alle seter. Det er ikke det som er tryggheten i fly at du har fallskjermen under seter, det er så tryggheten i fly at du har to motorer.
to forskjellige uavhengige system, to piloter og så videre. Det gir trygghet. Er det feil på den ene, så kan du regne med at den andre ikke er feil på. Og det samme må vi ha i disse datasystemene. Vi får lange dublettete datasystem overalt. Vi må ikke akseptere at Skandiabanken går ned eller DNB har problemer med betalingsformidling. Det må være doble system. Hvis det ene systemet hoster, som de gjør av og til, så må det andre systemet ta over. Så det hvis det var myndigheter i Norge ville kreve det, doble system overalt. Nye betalingsformer, mobil, det ligger i kortene. Men jeg er ikke helt sikker på om det er riktig. Jeg tror kanskje at kort har en fordel. Mobil er tross alt en telefon, og det blir litt tungt hvis du skal bruke den på veldig mange forskjellige ting, også betaling. Det kan hende du står i en samtale i butikken når du skal betale, for eksempel. Hvordan går det å betale med telefon? Jeg har mer tro på kort, men klart at telefonen er greit nok. Men det som er problemet med kort, er at når du drar kortet, så har du ingen rekord for hva du har betalt. Du kan gå hjem, og så kan du slå på banken din, og så kan du se hva slags ting som går ut av kortet. Men jeg kunne tenke meg å koble kortet til mobilen, så du drar kortet som en fysisk handling, og så betaler du, og så ser du på mobilen hva du har betalt. Der står det i de siste transaksjonene på kortet ditt. Og da kan du legge inn begrensninger, du skal ikke bruke mer enn 1000 kroner i kveld, og så videre, og så videre. I tillegg så mener jeg at du må få lov å si at det skal være kodefritt. Så hvis du går på en pub, så kan du på vei inn registrere kortet ditt, og så sier du 1000 kroner kodefritt på denne puben. Fordi det å bruke kortet i baren i en overfylt pub og taste inn koden så alle ser det, det er en risiko. Det er en risiko å si at det skal være kodefritt, men dog bare innenfor et visst beløp, som du har sagt, 500 kroner, 1000 kroner. Da må noen stjele kortet, og noen stjele kortet og bruke de samme puben mens du står ved siden av. Det er en risky business. Det er nok ingen som er interessert i det. Jeg vil jo for eksempel ha muligheten til å si at, og det vil gjort hvis jeg har mulighet til, det vil gå inn på nettbanken, så vil jeg sa kodefritt på alle butikker i Molde. Inntil et visst beløp. Så når jeg er i fiskebutikken og kjøper torsk for 50 kroner, så taster jeg kortet ned, så må jeg taste koden. Er det en betryggelse for meg? Nei, det er en risiko for meg. Risikoen er noen så hva slags kode jeg tastet. Hvis de da klarer å få tak i kortet mitt, så løper de bort til minibanken til 50 000 kroner. De løper ikke inn i fiskebutikken og kjøper 100 kilo torsk. Men dessuten ikke er det mulig å kjøpe 100 kilo torsk, for du har en beløpsbegrensning per dag, per uke. Så det å bruke kortet kodefritt på små beløp, det er egentlig risikofritt i praksis for meg. Men det å oppgi koden mange ganger i løpet av dagen, den samme koden som kan brukes i minibanken, det er risikofritt. Så hvis jeg sa kodefritt, så vil jeg oppnå enklere bruk, bare stikker kortet ned i, så sier det pling, jeg har betalt, ingen kode, og større sikkerhet. Jeg har jo forsøkt å sperre mine kort fra minibank, for jeg bruker aldri minibank, men det er ikke mulig. Og det er veldig rart, for da øker de min risiko. Og så, jeg har ikke noen gevinst, jeg bruker aldri minibank. Hvis jeg sjeldent i gang skulle trenge det, så kunne jeg si, ok, da må dere sende meg en SMS med en kode, så må jeg taste inn den koden, og så kan jeg få lov til å ta ut penger. Så du kunne ha en sperre nummer 2 på minibank, siden du aldri bruker det, eller nesten aldri bruker det. Så med bedre elektroniske løsninger, med bedre sikkerhet, så er det helt klart at penger, vi trenger ikke kontanter lenger. Barn trenger ikke kontanter, voksen trenger ikke kontanter. Og det går denne veien, for det som skjer her, vi er på et visst punkt her, så er kort kjappere enn cash. Og da vil folk bruke kort. Og så får du neste problem. Nå nedi her, ingen har kontanter. De som samler inn penger, går rundt med sånn bøsse, de har det problemet at det er ingen som har kontanter lenger. Derfor må flere og flere av de som før aksepterte kontanter, må gå over på kortløsninger. Det var en pub i Oslo som ikke hadde kort,
Men de måtte nå i fjor innføre kortterminal. Hvorfor det? Fordi de oppdaget at kundene hadde ikke kontanter. Og før kunne de si om det er minibank bort i gaten, men det er ikke sikkert den er der lenger. For minibank er en ren utgiftspost for bankene. Og de blir brukt mindre og mindre, og derfor blir de færrest lagt ned. Sant? En gang i tiden hadde vi minibank her på høyskolen, nå har ikke vi det lenger. Så sannsynligvis er det bare én minibank per bank. Så det å gå over fra fysisk representasjon, mynter og sedler, til kort eller mobil eller hva som helst, digital behandling, så oppnår du en rekke fordeler. For det første så reduserer du kriminalitet. Det er jo nesten ingen som er verd å robbe i dag. For eksempel å robbe en bank. Det er en annen tulling som forsøker seg, men det er jo ikke penger i bankene. Ikke mer enn det sekretæren har i lommeboken sin. Robbe en butikk i dag har nesten ikke penger. Du kan robbe en buss, men bussjåførene vil ha forlangt at innen et visst antall år nå, så skal alle busser ha kort, og de vil også ønske å si nei til kontantbetaling på busser. Taxi, ingen visst å robbe. Nesten all taxibetaling er på kort. Så du reduserer kriminaliteten, og du reduserer også utgiften med å håndtere kontanter. De er veldig høye. Så å gå over fra kontanter til digitalt, da har du gevinster på veldig mange plan. Men vi trenger noen nye og bedre betalingssystemer enn det vi har i dag. Mobil har det vært litt stille om. DNB har gjort noen forsøk, og det har gått fra forsøk til sånn tidlig praksis. Vet du, noen av dere bruker mobilbetaling? Nei, jeg har aldri brukt. Jeg har ikke fått noe tilbud fra banken min heller. Det er dødd litt ut. Jeg tror det er litt komplekst. Nei, som sagt, hvorfor ikke bare kort? Det er veldig kjekt. Kort, gjerne uten kode hvis du vil. Når du bruker kortet, så kan du se på mobilen hva du har brukt. Så du har oversikt på mobilen, bruker kortet. Så kan du styre kortet fra mobilen ved å si kodefritt, begrensning på beløp, sperring, alt gjør du per mobil. Så vi er på full fart mot et kontantfritt samfunn. Kortbruk øker, kontantbruk synker. Det er dramatiske endringer. Og vi får akkurat sånn effekt her, at du får sånne sideeffekter, at det blir så stor fordel å bruke kort, at alle bruker kort, da er det ingen som har kontanter, da må de tregingene bli nødt til å begynne å bruke kortet sitt. Så de gamlingene som førte ut penger i minibanken, og så brukte de butikken, de blir nødt til å bruke kort i butikken. Vanskelig å få tilgang til vekslepenger, sier butikkene. Kontanter kun i minibank, mange steder bare i butikk. Vanskelig å sette inn kontanter på konto. Nå har bankene automater, men det er ganske tungvint å bruke de. De digitale løsningene er bedre. Et problem i Norge er at det skjer uten overordnet plan, fordi at Norges Bank som styrer med det her er stokk konservativ, og de sier at jo, denne kontanter skal fortsatt være et viktig betalingsmiddel, selv om ingen lenger bruker kontanter. Så det har kanskje vært bedre også i første omgang til at virksomheter å velge om de skal ta imot kontanter eller kort eller begge deler. Og selvfølgelig, hvis du ikke tar kontanter, du må jo opplyse om det på døren, at vi tar bare kort. Og så bør du etter hvert tenke på å kvitte det med de store pengesedlene. Det vi har sett er at data på symbolsk form, enten det er penger eller bøker eller musikk, kan overføres, lages og behandles. Vi kan frigjøre oss fra tidlige representasjoner, og så kan vi knytte oss til mennesker. Selvfølgelig, vi som mennesker vil ikke ha musikken digitalt, vi vil ha den som lyd gjennom en høyttaler, men da lager vi altså en periferienhet, en enhet som konverterer fra digitalt til lyd. Tastatur, det er et input device. Hva konverterer det her fra? Jo, vi trykker på en bokstav ABC, og så genereres det en kode fra tastaturet og inn i maskinen. Trykker vi på en A, så er det koden 65 som går inn i maskinen. Så det her er en periferienhet for inndata. Mus gir oss relativ posisjon. Når jeg flytter på musen, så gis posisjonen leses av datamaskinen. En XY-posisjon, todimensjonal. Touch, input, vi klikker på noe, får en posisjon. Trykk det
printer, utenhet, det som ligger digitalt, konverteres til bokstaver og går ut på en printer. Så vi kan få den digitale representasjonen i en intern representasjonsform. Men for å koble oss til omverdenen, så bruker vi sånne ting som skjerm, mus, tastatur, printere, og så videre. Og vi kan lette output være i form av fysiske bevegelser. Her er sant en CNC-maskin, en datastyrt maskin, som gjør, har et freseverktøy eller et eller annet, som styres fra datamaskinen. Så her er bevegelsene, kodene i maskinen, digitale representasjonen, blir da omgjort til fysiske operasjoner. Så vi kan styre et verktøy, eller styre en maskin. Roboter, det er det man jobber veldig mye med nå. Jeg var på Raufoss i forrige uke, og så på hvordan man laget bildeler ved hjelp av roboter. Vi har en rekke maskiner, da, presser og andre ting, og roboten ligger der og står der og flytter disse her bildeler, støtfanger, hjulopphenger og så videre fra maskin til maskin automatisk. Så de har en automatisk produksjonslinje. Her er en bilfabrikk, sant, med masse roboter som gjør skruing, sveising og så videre. Igjen er det programmer som kjøres, men i stedet for at output kommer på en printer eller på en dataskjerm, så kommer output her i form av fysiske bevegelser. Skru inn en skrue, sveis en kant, en skjøt, sett inn et vindu, og så videre. Det som har skjedd på robotsiden nå er for det første at de store industrirobotene er blitt mer robuste og billigere, og så har vi begynt å få noen helt billige roboter ned til 100 000 kroner stykket, som da kan gjøre enkle bevegelser. Det er veldig spennende å se hva som skjer på robotsiden. Droner, igjen styrt digitalt. Noen kan delvis kan de automatiseres, og delvis er de styrt av mennesker via en joystick og en interface. Så amerikanske droner, da sitter de borte i Nevada i en eller annen container og har skjermer og grensesnitt alle data fra dronen, og så styrer de dronen derfor. Og du har droner som er rene overvåkningsdroner, og droner som også har raketter. Så når de plaffer ned disse her terroristene, så er det med den typen droner. Alt styrt fra i USA. Problemet de har er selvfølgelig at de har, på grunn av store avstander, så er det noen sekunders delay. Så de ligger litt etter. Så dronen sender data, men det er data for der den var for 2 sekunder siden. Sånne droner kan vi kjøpe selv. Jeg har blant annet en sånn som tar bilder. Sånn helikopterdrone. Jeg har 4 propellere og et sånn HD-kamera. Og så er den koblet til mobilen min. Så den har sånn VLAN-overføring til mobilen, så jeg ser det kameraet ser, og da kan jeg ta opp film og bilder i kamera. Styrer det fra mobiltelefon. De der får du fra 3-4 tusen oppover, 10 tusen kroner, de profesjonelle. Og de her koster 20 millioner, men mye billigere enn jagerfly. Og selvfølgelig, for krigføring så er det en fordel at du utsetter ikke noen piloter for fare. Så her er det delvis automatisk. Hvis den dronen min mister forbindelse med min sender, så kan han automatisk kjøre tilbake dit han kom fra. Han finner veien hjem selv. De her er da styrt fra joystick, men de kan også finne veien hjem selv og lande automatisk. Så det er delvis GPS-styrt og delvis menneskestyrt. Her har vi også en sånn konvertering fra symbolsk til fysisk. Vi kan styre en 3D-printer. De aller billigste koster noen få tusen kroner. De har da en sånn plastslange, og så drypper de plast ned på en plate, og så kan du fortelle hvor han skal dryppe plast, og så kan du bygge opp en enhet. Men de er også svære enheter, flere kubikk, og de er også 3D-printer som kan printe betong. I prinsippet så styrer de da en betongslange.
Og du kan bygge avanserte deler. Ofte bygges de prototyper i med hjelp av sånn 3D-printing. Det eneste sånn profesjonelle, altså produktet som lages, det er ørepropper. For hørselhemmende så skal du få en ørepropp som er tilpasset ditt eget øre. Da tar de en modell av øret, og så printer de den øreproppen slik at den passer til ditt øre. Da har du altså små enheter som er tilpasset hver enkelt kunde, et ideelt tilfelle for 3D-printing. Det har vært veldig mye hype omkring sånn 3D-printing, men det, folk har begynt å innsette at det har sine begrensninger. Det koster mye å lage one of a kind. Moderne industriproduksjon er blitt billig fordi de produserer så mange like enheter, og her skal du lage en enhet om gangen, og det blir kostbart. Det vi også fant ut, vi støpte noen propellblad med sånn 3D-printing, at nøyaktigheten ikke var spesielt god. Problemet er at når du støper, så bruker du varmt her, varm plast, og den plasten størkner, så flytter den litt på seg. Og det gjorde at vi lager en modell i tre som freses ut, men nå her støpte vi den her i plast, men vi fant ut at det var ikke god nok kvalitet. Vi må ha en nøyaktighet som er mindre enn 0,2 mm. Det hadde denne printeren, men det plastmaterialet forskyver seg når det størkner. Og det er akkurat samme problemet du har med alle former for støping. Jeg sier ikke at dette ikke kommer til å bli brukt, men det har nok sin begrensning. Altså, når det kommer en ny teknologi, så får du veldig mye hype, og folk ser på alle de mulighetene som ligger i den nye teknologien, og de gjør det uten å se på de begrensningene som ligger i teknologien. Så når RFID kom, så sa man om få år, så er billetten din en RFID på bussen, og du bare går ombord på bussen og setter det ned. Det skjedde aldri. Du må trekke det der billettkortet ditt gjennom leseren, og da om det er en strekkodeleser, en RFID-leser, eller hva det er, magnetbåndleser, blir det egentlig et fett. Og det samme her også, man sier dette skal brukes for alle mulige ting, sånn at det er en ny era for manufacturing. Nå kan man lage enheter som passer til hver enkelt kunde, men så enkelt er det ikke. Det er dyrt, og det er begrenset, også begrenset kvalitet. Kan man si prototyper, det er litt det som illustreres her, sant? Kanskje en prototyp av motor. Du skal se, er det plass inni motorpanseret til denne motoren? Da kan det være greit å ha en prototype. Problemet er at du ofte ikke trenger en fysisk prototype. Det er mer enn nok å ha en CAD-beskrivelse, og så sjekker du i 3D-datasystem om det er plass til denne her. Så kan man måtte si at 3D-datasystem er grunnlaget for å lage sånne, printe sånne 3D-objekter, men 3D-datasystem også er en grunn til at du ikke trenger å printe 3D-objekter. Fordi du gjør sånne tilpassninger direkte i programmet. Før så tegnet ut, arkitekter bruker det 3D-printing. Hvis du skal, eksempel, de skal lage et nytt boligområde i Molde, så printer de ut alle, de tegner først alle husene, så printer de det ut, og så setter de på en modell. Men det er enkelt, det kreves ikke stor nøyaktighet, og det er enkle små objekter, høyhus, tre små hus du printer, så setter du på modell etterpå, så du har laget en fysisk modell. Men så kan man si, trenger du en fysisk modell i dag? Det kan hende du kan vise hvordan dette boligområdet blir, bare ved hjelp av flotte sånn 3D-renderingprogram. Så på en måte kan du si at teknikken i seg selv gjør det mulig å lage 3D-objekter, men fordi at du har den teknikken, så er ikke behovet for å lage 3D-objekter så veldig stort. Det er en litt sånn analogi til du har dataprogram som kan lære folk fakta. Så du har sånne opplæringsprogram. Men problemet er fordi du har dataprogram, så er det ikke så veldig viktig å kunne fakta lenger. Du kan jo bare slå opp, sant? Byer i Belgia, det finner Wikipedia ut for deg. Du trenger ikke pugge det lenger. Så problemet er at vi må se det her som en helhet. Så det har vært veldig mye hype, men egentlig er det brukt til ganske få ting. Det er helt klart en nyttig teknologi, men jeg tror det kan brukes til alt, det er feil. Ja,
som jeg sa, det her, ca. 6000 kroner å printe et propellblad, samme prisen som å lage en modell i tre, men vi har en del problemer med den 3D-printeren. Foreløpig, det kan hende det fikser seg. Ja, skal vi se det var. Ja, vi kan ta pause der til kvart over, så kan vi ta det siste.